Hjertelig velkommen til høstens første klimafrokost. Og det er veldig, veldig trivelig å ha klimafrokost sånn rett etter sommerferien. Og vi spør i dag, hvilken klimarisiko er oljefondet utsatt for, og hvordan kan denne risikoen håndteres? Norsk Klimastiftelse, det er Norges grønne tankesmie. Vi holder til i Bergen, og det er også Oslo og Trondheim. Og disse frokostene her, de kan vi jo ha takket være at Kavli-fondet har støttet denne kunnskapsdelingen vår i mange år. Kunnskapsdeling som går på klimapolitikk, klimaendringer, klimaløsninger og energiomstilling. Og skal vi da klare å nå klimamålene og avrunde oljealderen med stil, da er kunnskapsdeling og saklig offentlig samtale veldig viktig. Og det er det vi prøver å få til på de frokostene her, og da er det veldig artig å se at så mange har meldt seg på her i dag, og har lyst til å lære mer om dette temaet. Mitt navn er Anne Hjortveit, jeg er nestleder i Norsk Klimastiftelse og prosjektleder for de klimafrokostene her. Og de drives da under redaktørplakaten som hele vår stiftelse da gjør. Så er det hjertelig velkommen til deg, du hovedinnleder Martin Skanke. Du leder jo det første klimarisikoutvalget som utarbeidet NOU-en Klimarisiko og norsk økonomi, og det var i 2018. Og du skal også lede det offentlige utvalget som skal utrede veivalg for, som Norge står overfor, for å nå klimamålene i 2050. Og dere skal vel da legge den frem om 2 år, så det er et stort arbeid som skal gjøres der. Så er jo du styreleder i Principle for Responsible Investment, styremedlem i Storebrand og mye forskjellig, også i Norfund. Og så har du også sagt ja til å sitte i styret vårt i Klimastiftelsen, uten sammenligning for øvrig. Så takk for at du stiller i dag. 3 stortingsrepresentanter tar seg tid til å være med her i dag, midt i valgkampen, og dette er jo også et valgtema for så vidt. Eigil Knudsen fra Arbeiderpartiet og Vestland, så er det Kari Elisabeth Kaski fra SV og Oslo, og Alexander Stokkebø fra Høyre og Rogaland. Litt mer om temaet før det bakker i vei. Energiomstilling, klimapolitikk og stadig mer alvorlige konsekvenser av klimaendringene, som ikke minst har vært vitne til i sommer med branner, store temperaturøkninger og forferdelige, triste bilder av smadret landsbyer i Europa. Alt dette er eksempler på at vi opplever økt finansiell klimarisiko. Og i februar i år så satte regjeringen ned en ekspertgruppe for å vurdere hvordan klimaendringer, klimapolitikk og det grønne skiftet kan påvirke vår felles pengebinge, oljefondet. Gruppa la frem en enstemmig utredning for en uke, og leder av ekspertgruppa, Martin Skanke, du skal nå ta oss igjennom hvilke avveininger og vurderinger dere har gjort av oljefondets klimarisiko, og hvordan dere anbefaler at denne risikoen kan håndteres. Dere publikum, dere kan stille spørsmål underveis i chatten, og så tar jeg noen av de når Martin er ferdig med sitt foredrag. Så vær så god til deg, Martin Skanke. Tusen takk. God morgen alle sammen, og takk for at dere vil høre på dette temaet. Det har vært et spennende arbeid, synes jeg, og det er jo morsomt at folk har interesse for det. Det er jo en viktig problemstilling for alle oss som har en aksje i oljefondet, for å si det på den måten. Så jeg hadde tenkt å gå gjennom da hovedtrekk i det arbeidet vi har gjort. Det gjorde jeg jo også på da vi la frem denne innstillingen den 20. Og de som har så det vil se at det er de samme plansjene, men jeg har fått beskjed om at jeg kan gå litt mer i dybden og være litt mer nerdete her, så det blir de samme plansjene, men en litt annen voice-over, som det heter på fint. Jeg hadde lyst til å begynne litt med disposisjonen og oppbyggingen av rapporten, fordi at den reflekterer egentlig veldig mye av sånn som vi, det analytiske rammeverket vi har brukt for å adressere dette. Så vi tenker liksom at dette er en kjede som begynner med selve klimaspørsmålet. Og vi begynner i kapittel 2 med en analyse av hva klimarisiko er. Hva mener vi med klimarisiko, og hva mener vi, og hvordan kan klimarisiko få økonomiske konsekvenser? Det kapitlet bygger i stor grad på det klimarisikoutvalget som han nevnte, som er ledet i 2018, men vi har oppdatert litt med litt nyere material og studier, blant annet noen henvisninger til halvannengradsrapporten til IPCC, som kom rett før vi la frem vår rapport. Så er det
en veldig viktig, et veldig viktig utgangspunkt for oss at klimarisiko for oljefondet eller for en investor helt generelt, det oppstår på en måte i de bedriftene man har investert i. Det på en måte kilden. Så vi begynner med å diskutere hvordan kan klimarisiko oppstå og analyseres på bedriftsnivå. I det enkelte selskap, hvordan kan risiko påvirke. Og så det gjennom finansmarkedet at denne risikoen i selskapene fordeles ut på eierne av selskapene, altså aksjonærene. Så i kapittel 4 så går vi litt grundigere gjennom hvordan det finansmarkedet virker, hvordan det bygget opp, og hvordan det finansmarkedet på en måte oversetter klimarisiko på selskapsnivå til klimarisiko på investornivå. I kapittel 5 så ser vi mer på hvordan det investorer da forholder seg til den risikoen, hvordan ser verktøykassen ut, hvordan tilnærmer investorer seg den type risiko. Så alt dette på en måte et bakteppe og egentlig nok så deskriptivt stoff, som danner grunnlag for å gå litt mer i dybden på SPU, altså oljefondet. Så kapittel 6 i rapporten vår også primært deskriptivt. Det om, ja, gitt dette bakteppet, hvordan kan vi forstå klimarelaterte trusler og muligheter i forvaltningen av oljefondet. Og så det kapittel 7 som et mer rent, skal vi si, normativt kapittel. Hva da på bakgrunn av alt det vi har diskutert, hva våre anbefalinger til hvordan forvaltningen bør gripe dette an. Så vi åpne på at det som var oppdraget vårt og det vi har gjort, det jo primært å se på dette med økonombrillene på. Og så jo slik at klimaspørsmålet har veldig mange andre sider ved seg, ikke minst etiske sider. Og vi har ikke gått i dybden på alle de etiske problemstillingene som oppstår. Men det jo noen henvisninger til dette, og at det et relevant perspektiv. Men som sagt, vi har liksom tenkt på dette fra et finansmarkeds ståsted primært. Ulike typer klimarisiko, dette begynner etter hvert å bli en også kjent terminologi. Vi står overfor to hovedkategorier klimarisiko. Det fysisk klimarisiko, som risikoen knyttet til at temperaturene eller klima endrer seg. Ikke bare temperaturer, men i høy grad også nedbør. Nedbørsendringer, for eksempel. Og vi har overgangsrisiko. Det at vi står overfor en overgang til et lavutslippssamfunn, men vi vet ikke helt hvordan den overgangen vil spille seg ut, det skaper risiko. Og den fysiske klimarisikoen kan være viktig på mange områder. Det helt åpenbart i en del næringer at dette får stor betydning, ikke minst innenfor næringsmiddelindustrien. Men vi har i klimarisikoutvalget så diskuterte vi liksom litt bredere disse kategoriene risiko, så de som vil fordype seg i det, så jo det en kilde, og vi hadde mange henvisninger der også til arbeid som gjort. Jeg tror et nyttig skille her også å tenke at det litt forskjell på det klimarisikoutvalget kalte direkte og indirekte risiko, og særlig fysisk klimarisiko. En ting virkningene i Norge av at klima endrer seg i Norge, men en annen ting jo virkningene i Norge av at klima endrer seg i andre land. Og den type risiko vi eksponert for blant annet gjennom finansmarkedene, men også fordi at det kan påvirke for eksempel verdikjeder i ulike næringer i Norge. Og så det slik at vi står jo overfor begge typer risiko, men det kan være slik at noen typer risiko blir mer dominerende, litt avhengig av hvilket scenario man i. Denne
figuren illustrerer det. Den illustrerer også et annet viktig poeng, og det at for en gitt, skal vi si, et gitt sånn hovedscenario, så det veldig mange ulike baner. Det noe som det legges mer og mer vekt på, og skal komme en god del tilbake til det. Men hvis dere ser på for eksempel de blå og grønne strekene nederst, som representerer utfall som mer eller mindre i tråd med Parisavtalen, så det jo veldig mange tynne blå og grønne streker rundt de hovedscenariene. Og en vesentlig forskjell også scenarier med en veldig sen, men brå omlegging av politikken, som gir høyere utslipp på kort sikt, men lave utslipp og negative utslipp da på lang sikt. Og de scenariene som gir en mye mer umiddelbar tilstramming av klimapolitikken, med en tidlig bruk av virkemidler, men en mer gradvis reduksjon. Noe av problemet med en sen og brå omlegging jo at i mange tilfeller forutsetter negative utslipp senere, og det kan være forutsetninger som eller at det kan være at man implisitt forutsetter tilgang til teknologier som vi ikke har på plass i dag. Så det i seg selv innebærer en risiko. Skal si litt mer om det også, men det klart at i dette utvalget som jeg nå begynner på, så om scenarier og tiltak frem mot 2050, så blir det vesentlig å se litt på hvilke typer baner som da er rimelig å legge til grunn. Så dette et viktig utgangspunkt for vurderingene også. Så hvis vi ser tilbake til klimarisikoutvalget og hvordan vi omtalte dette i 2018, så vil jeg si at i de tre årene som har gått siden det, så har det blitt mer oppmerksomhet rundt veien til nullutslipp. Og det kanskje særlig virkningene på overgangsrisiko. Så fra et rent klimasynspunkt så kan det være det samme når man strammer til klimapolitikken, bare du holder deg innenfor totale utslipp som konsistente med klimamålet. Så vi ser i denne figuren her, så kan det være noen baner med høye utslipp tidlig og veldig lave eller negative utslipp senere. Det kan være i klimaforstand det samme som å ha lavere utslipp nå og en litt slakere overgang til et lavutslippssamfunn. Og det henger jo sammen med at klima- eller temperaturøkningene en funksjon av akkumulerte CO2-utslipp i atmosfæren. Så det summen av alle utslipp frem til vi når nullutslipp som betyr noe i ren klimaforstand. Så da kan du enten velge å stramme inn veldig tidlig og ta en gradvis overgang, eller stramme inn veldig sent og ha en veldig brå overgang. Men det har blitt mer oppmerksomhet rundt at denne overgangsrisikoen kan bli mye høyere hvis du får en veldig sen og sterk tilstramming av politikken. Og det øker faren blant annet for finansiell ustabilitet. Så mekanismene her at en sen og sterk tilstramming av politikken, det endrer de forutsetningene som både næringsliv og husholdninger har lagt til grunn når de har gjort investeringsbeslutninger. Så det representerer på en måte en endring av underliggende forutsetninger som gjør at vi risikerer at vi binder opp mye kapital i investeringer som ikke lønner seg i et lavutslippssamfunn. Og det vi vet at brå omlegging av politikken kan endre forventninger, kan endre prising i markedet, kan endre kapitalstrømmer og gi brå endringer i kapitalstrømmer. Og det under sånne forhold at vi historisk lett har opplevd finanskrise. Det kan skyldes for eksempel at plutselig finner bankene ut at de har lånt ut mye penger til forretningsmodeller som ikke lønnsomme. Gitt den brå omleggingen av klimapolitikken, og det skaper problemer med
dårlige lån på deres balanser. Så derfor har dette kommet mye høyere på agendaen for finanstilsynsmyndighetene rundt om I verden. Og hvis dere ser nede I venstre hjørne, så står det at kilden for den, akkurat denne figuren det som heter NGFS, Network for Greening of the Financial System. Det en slags, et samarbeidsforum for finanstilsynsmyndigheter I G20-landene, altså sentralbanker og finanstilsyn, der også Norges Bank med. Og de har arbeidet veldig mye med dette de siste par årene, og de har en nettside og litt forskjellige rapporter som dere, som jeg anbefaler å lese hvis dere ikke har gjort det, som ser mer på sammenhengen mellom klimapolitikk og finansmarkedsstabilitet. Men dette veldig viktig for oss, for som jeg skal komme tilbake til, så jo Norge, for det første vi jo et land som mer avhengig av internasjonale finansmarkeder enn nesten noe annet land, fordi at vi har plassert så stor del av vår formue I finansmarkedene. 25% av utgiftene på statsbudsjettet nå finansiert gjennom overføringer fra oljefondet. Så vi veldig avhengig av at internasjonale finansmarkedene fungerer bra. Og I tillegg så jo en veldig stor del av fondet investert I finansnæringen. Så vi burde være spesielt oppmerksom på og bekymret for eventuell klimarisiko I det finansielle systemet. Så klimarisiko begynner. Klimarisiko for en investor begynner jo med de selskapene som man investert I. Jeg hadde ikke tenkt å gå gjennom dette, men dette en figur som kommer fra TCFD, som Anne nevnte innledningsvis. Jeg har vært medlem av denne TCFD, eller Task Force on Climate-Related Financial Disclosures, siden den ble opprettet I forbindelse med klimatoppmøtet I Paris I 2015. Og vi har arbeidet med et rammeverk for klimarisikorapportering, som jeg skal si litt mer om etterpå. Men vi arbeidet også litt med hvordan kan man både på selskapsnivå og investornivå integrere klimarisiko I generell risikostyring. Jeg tror bare en vesentlig ting her at fra et selskapsnivå så eller på selskapsnivå så det slik at klimaendringene og den omstillingen vi står overfor, den innebærer både risiko og muligheter. Det var en del av vårt mandat I dette utvalget som ser på klimarisiko I oljefondet, at vi også skulle se på hvordan kan man utnytte muligheter som omstillingen gir. Så det skal jeg si litt mer om senere, men bare si at dette noe som egentlig har vært med I TCFD-rammeverket fra begynnelsen av. Det står risks and opportunities, og det gjennomgående I rammeverket. Så vi må ha det med oss hele tiden. Dette handler jo ikke bare om risiko, men det handler I høy grad også om forretningsmessige muligheter. Så har jeg sagt tidligere at denne klimarisikoen på selskapsnivå, den ender opp hos investorene. Så klimarisiko påvirker verdien av de prosjektene selskapene har. Og her vi har litt sånn uheldig kanskje billedbruk her, for det ser ut som klimarisiko bare noe som treffer liksom oljeutvinning og gruvedrift og industri, men det klart at her disse, det vi kaller prosjekter jo på en måte selskapenes økonomiske aktiviteter mer generelt, og her kunne vi ha valgt noe helt annet, hva som helst annet, næringsmiddelindustri, finanssektor og så videre. Men selskaper jo kan se på et selskap som en slags plattform I seg selv som investerer I underliggende prosjekter. Og investorene får tilgang til verdiskapingen I disse prosjektene gjennom å investere I selskaper. Og klimarisiko treffer verdien av de økonomiske aktivitetene som selskapene har. Og så fordeles den ut på investorene gjennom finansmarkedene. Så her det viktig å
holde tunga rett I munnen når det gjelder betydningen av markedet og markedsprising. Som det står helt til venstre I figuren, karbon, altså CO2-utslipp, feilpriset. Det vet vi. Det ikke slik at man har en høy nok pris på CO2-utslipp, og derfor slipper vi ut alt for mye. Så det det økonomer kaller en markedssvikt. Den største markedssvikt I menneskehetens historie I en viss forstand, det jo at vi ikke har satt en ordentlig pris på utslipp av CO2 I atmosfæren. Så karbon feilpriset. Men det betyr ikke at selskaper som utsatt for karbonrisiko feilpriset. Og det en veldig viktig innsikt. Det separerbarhet her. Klimarisiko fordeles ut til investorene gjennom prisingen I markedet. Finansmarkedene fungerer, det som økonom, på økonomspråk kalles effisiente, det vil si de tar hensyn til all kjent informasjon. Også informasjon om at karbon feilpriset. Så det at vi har en feil I prisingen av karbon betyr ikke automatisk at vi har en feil I prisingen av selskaper som utsatt for karbonrisiko. Finansmarkedene tar opp I seg kjent informasjon. Også informasjon om sannsynligheten for at denne karbonprisen på et eller annet tidspunkt blir korrigert. Det skal jeg si litt mer om, men vi har prøvd å beskrive dette skillet ganske tydelig I rapporten, og beskrive litt hva vi vet om hvordan finansmarkedene fungerer. Og vi har blitt spurt om det noe ved klimarisiko som gjør at vi skal tenke annerledes på den en annen risiko, og svaret vel litt sånn ja og nei. Det en del særtrekk for klimarisiko som gjør at den annerledes. Blant annet at man ikke kan utelukke helt sånn katastrofale utfall, og at den spiller seg ut over veldig lang tid. Men det ikke noen trekk ved klimarisiko som I utgangspunktet tilsier at ikke markedene skulle ha insentiv til å ta hensyn til det I prisingen av finansielle aktiva. Og det henger jo sammen med at finansmarkedet det mest konkurransepregede markedet vi har. Og det veldig sterke insentiver for markedsdeltakerne til å tolke og ta hensyn til informasjon I prisingen av finansielle aktiva. Og det noe som har ligget til grunn som en basis for investeringsstrategien til fondet fra starten av. Det at markedene tar ikke systematisk feil. Det veldig viktig å si at dette ikke noe slags sånn markedsfundamentalisme, at du sier at markedet har alltid rett. Det ikke det vi sier. Det åpenbart at markedet for karbon ikke riktig. Det for lave priser på karbonutslipp. Men vi sier at markedene ikke, det ikke systematisk feilprising over tid, over en tid som relevant for fastsettelsene av investeringsstrategien for fondet. Så det å si at prisene ikke systematisk feil, betyr ikke å si at markedet alltid rett. Det betyr at markedene tar ikke feil på en måte som du kan utnytte som investor gjennom å tilpasse porteføljen din. Men det klart at det veldig stor usikkerhet om det videre forløpet av omstillingen til et lavutslippssamfunn. Det et problem I seg selv at vi ikke klart å skape mer trygghet for rammene for hvordan dette skal foregå. Det fører til at utfallsrommet stort, så det mange ting som kan skje, og det stor usikkerhet om hva som vil skje. Så det kan veldig godt være at vi I ettertid vil si at prisen på en finansiell aktiv var feil. Men det kan være at vi bommer både på oppsiden og nedsiden, så det ikke en systematisk feil som vi vet om på forhånd. Og det et helt sentralt punkt når vi skal vurdere om det hensiktsmessig og tilpasse den overordnede investeringsstrategien som Finansdepartementet ansvarlig for. For Finansdepartementets ansvar her jo å fastsette en overordnet strategi som skal ligge fast over noe tid. Og den bør bygge på noen sånne grunnleggende innsikter I hvordan finansmarkedene fungerer. Jeg skal si litt mer om det senere,
men som dette skille mellom prising av karbon, altså prising av utslipp, og prising av selskaper som slipper ut, et helt sentralt skille. Og som jeg sa, dette har ingenting med markedsfundamentalisme å gjøre. Markedet vil ikke løse klimaproblemet av seg selv. Det trengs politisk handling, men det betyr ikke at det systematisk feilprising. Systematisk feilprising av selskaper som slipper ut CO2 på en måte som investorer kan utnytte. Så finansmarkedet priser og fordeler klimarisiko. Og det første kullepunktet her har jeg snakket om allerede. Det andre kullepunktet er egentlig bare å si det samme på en annen måte, nemlig at kan godt si at det mer risiko enn vi ønsker i vårt økonomiske system. Men den risikoen som der fordeles på en god måte mellom investorer gjennom finansmarkedet. Så det å si at prisene riktige eller ikke systematisk feil, egentlig bare speilbildet av å si at markedet sørger for en riktig fordeling av den risikoen som der, selv om det alt for mye risiko der. Og det for mye risiko i den forstand at vi slipper ut alt for mye CO2. Og det gir fysisk risiko, og det gir også overgangsrisiko, fordi at vi må jo få utslippene ned, og den prosessen skaper overgangsrisiko. Men det at det for mye risiko i det økonomiske systemet betyr jo ikke at ikke den risikoen kan fordeles mellom investorer på en god måte gjennom markedet, og på en måte som gjør at vi ikke kan slå markedet gjennom å tilpasse porteføljen vår. Så et veldig viktig skille her mellom det økonomer kaller systematisk og ikke systematisk risiko. Så ikke systematisk risiko risiko som man kan kvitte seg med gjennom å spre risiko. Gjennom å, i dette tilfellet, da, øke antall aksjer i porteføljen, investere så bredt som mulig. Og klimarisiko har komponenter av ikke systematisk risiko, men det også noe systematisk risiko som risiko du ikke kan kvitte deg med. Det den på en måte gjenværende risikoen i markedet. Så hvordan kan vi tenke på det i praksis? Ja, hvis vi tar for eksempel overgangsrisiko som et eksempel, så det klart at overgangen til et lavutslippssamfunn vil treffe ulike bedrifter på ulik måte. Sånn at det vil være, i hvert fall når vi ser i bakspeilet, vil vi se at ja, det var noen vinnere og noen tapere. Og så vet vi ikke på forhånd hvilke vinnere, hvem som vil vinne og hvem som vil tape. Vi sprer risikoen vår, kjøper litt av alt, og så vil vi på en måte ha, som økonomer sier, diversifisert bort, altså spredd bort den ikke systematiske risikoen. Den systematiske risikoen her kan være for eksempel det vi snakket om tidligere, risikoen for en finansiell ustabilitet, en finanskrise. For overgangsrisiko kan trigge finansiell ustabilitet og en finanskrise. Det vil typisk treffe alle selskaper i alle markeder. Det vet vi historisk at når det finanskrise blir alle rammet. Det en type risiko du ikke kan gjemme deg fra. Så den kan ikke diversifiseres bort. Du kan ikke bli kvitt den risikoen gjennom å spre investeringene dine, for at den vil treffe alt. Og fysisk risiko kan ha litt det samme. På kort sikt i hvert fall, så kan det være noen typer fysisk risiko som kan treffe ulike selskaper på ulik måte. Men på lang sikt så fysisk risiko en systematisk risiko som vil treffe alle negativt, og da det ikke noen steder å gjemme seg. Men dette et veldig viktig, en veldig viktig del av resonemangene, fordi at det peker veldig sterkt i retning av at det beste vi kan gjøre for å håndtere en risiko vi ikke fullt ut kjenner, det å spre investeringene våre mest mulig. Og det har vært en grunnplanke i forvaltningen av fondet siden starten, og den mener vi bør ligge fast. Så
et resonemang knyttet til den omstillingsprosessen. Jeg begynner med den blå linjen. Den blå linjen er ment å representere forventede inntekter for et selskap. Så la oss, for å bli litt mer konkrete, si at dette er inntekter vi forventer fra et oljeselskap som ikke har noen strategi om å omstille seg til å bli et fornybar energiselskap. Så la oss si at vi da forventer at inntektene gradvis vil gå mot null. Og hvis vi ikke skal bruke olje i 2050 eller 2060, så er inntektene fra dette selskapet da null. Det er en vanlig misforståelse å tenke at fordi at et selskap har null verdi i 2050, så gjelder det å selge seg ut av det selskapet så fort som mulig før prisen på selskapet går mot null. Og at det på en måte på et eller annet tidspunkt så vil folk skjønne at dette vil, her er det ikke flere inntekter, og så blir det trangt i døra når alle skal selge seg ut, og vi må liksom være i forkant. Det er, for å si det rett ut, en misforståelse av hvordan finansmarkedene virker. Aksjemarkedet er, til tross for hva enkelte kanskje tror, ikke et pyramidespill. Aksjemarkedet er at du kjøper retten til en eiendel, du kjøper jo en liten del av et selskap, og retten til å motta inntekter fra det selskapet over tid. Så hvis du kjøper en aksje i dette blå selskapet her, så kjøper du retten til å motta de inntektene det selskapet har i årene fremover. Og de inntektene er fallende, men det er jo fortsatt inntekter. Og de inntektene blir jo etter hvert betalt ut i utbytte til aksjonærene, som er en inntektsstrøm til aksjonærene. Og verdien av selskapet er summen av alle inntekter over tid, det vil si arealet under den blå linjen, og det er den blå søylen i diagrammet til høyre. Risiko her er avvik fra disse forventningene. Så det kan jo være at dette selskapet, og den grønne linjen her, er at selskapet da endrer strategi og på en lønnsom måte omstiller seg til å bli et fornybar energiselskap med høye inntekter i fremtiden. Det kan jo skje, og en del selskaper har jo strategier for det. Men det kan også være at selskapet treffes for eksempel av at omstillingen går bråere. Enten at klimapolitikken strammes til mer enn det man har lagt til grunn, eller at det skjer et eller annet med selskapets egen drift. At de har et oljefelt som viser seg inneholde mindre olje enn det man trodde, for eksempel. Så risiko her er avvik fra forventningene. Det at et selskap, eller en hel næring for den del, skal bygges ned over tid, er ikke i seg selv risiko. Risiko er avvikende fra denne banen. Hvis vi hadde visst nøyaktig hvordan omstillingen til et lavutslippssamfunn ville spille seg ut, så ville det vært null risiko. Hvis vi hadde visst at ting ville skje akkurat som i den blå linjen, så ville det vært null risiko. Vi bare høstet de inntektene frem til det ikke var mer. Det har åpenbart en verdi. Men det er risiko fordi at vi vet ikke helt hvordan selskapet vil respondere, og vi vet heller ikke helt hvordan klimapolitikken vil spille seg ut. Det er det som er risiko. Det er avvikende fra forventningene. Når vi nå beveget oss over på å se på hvordan fondet bør respondere til alt dette, så har vi tatt utgangspunkt i fondets rolle som investor. Og vi tenker at fondets formål er å være en såkalt ansvarlig investor, det vil si det skal være ESG-hensyn integrert i forvaltningen, og det påvirker investeringsvalg og eierskapsutøvelse. Det finnes jo andre typer investorer på denne skalaen. En sånn nærliggende sammenligning er det vi kaller tematisk investor. Og Anne nevnte at jeg sitter i styret i Norfund, og det er et eksempel på en investor som ikke har et rent finansielt formål. Der er det jo en selvstendig målsetting om å skape vekst og jobber i utviklingsland. Og nå er det jo annonsert også at Norfund skal forvalte et nytt fond som mer spesifikt skal adressere klimaspørsmål, det vil si
investere i fornybar energi i markeder hvor fornybar energi kan erstatte kullkraftverk. Og det gjør vi jo på en måte som vi kan tjene penger på, men vi ikke profittmaksimerende. Vi skal nå et utviklingsmål, og så skal vi ha en akseptabel avkastning. Oljefondet skal være finansielt orientert, men skal selvfølgelig være opptre på en ansvarlig måte. Så det noen viktige nyanser her i hvordan ting vektlegges, og for en investor som Norfund så betyr det at vi går inn i prosjekter og skal gå inn i prosjekter som ikke nødvendigvis har liksom maksimal avkastning, men som når andre samfunnsmessige målsettinger. Og det mener jo utvalget et veldig viktig skille å holde fast ved, at hvis vi vil oppnå andre ting, altså hvis vi primært vil oppnå for eksempel å investere i klima, så bør vi organisere det separat fra oljefondet, og slik det nå gjøres da med Norfund og dette klimafondet. Så våre tilrådinger er myntet på det vi kaller en ansvarlig investor. Vi tar utgangspunkt i en finansiell rolle for fondet. Det betyr jo også at fondet skal vi si, kan være forhåpentligvis et eksempel for andre profittmaksimerende, finansielt orienterte investorer. Men måtte, det et viktig utgangspunkt at vi har hatt investorbrillene på. Vi har tenkt at dette handler om ansvarlig forvaltning. Det handler om å maksimere avkastningen på fondet på en ansvarlig måte. Det handler ikke om klimapolitikk. Det at Norfund skal forvalte et fond for å redusere klimautslipp i utviklingsland, det klimapolitikk. Men det det bedre å gjøre gjennom en separat institusjon som har et annet formål og som vil bli evaluert på en annen måte. TCFD-rammeverket skal jeg ikke si veldig mye om, det vel etter hvert godt kjent, men bare si at dette har vært et viktig utgangspunkt for oss når vi har diskutert disse tingene. Og jeg kan kanskje bare flagge at vi arbeider nå i TCFD med en rapport til høsten. Vi har jo kommet med rapporter hvert år om status for implementering av TCFD-rammeverket rundt om i finansmarkedene, men vi kommer til å komme med en rapport i høst hvor vi også diskuterer en del ting knyttet til det som i den høyre kolonnen, det som heter metrics and targets, altså si måltall som både selskaper og investorer skal bruke for å rapportere om klimarisiko. I dag det jo slik at man primært har lent seg på karbonfotavtrykk som måltall. Og vi har en diskusjon av det i vår rapport, altså i utvalgsrapporten. Det var jo det beste man hadde da det ble introdusert, og det har hatt en viss verdi. Norges Bank skriver jo veldig godt om det i sitt brev også til departementet i juli, fordeler og ulemper ved dette. Ambisjonen til TCFD har nok vært å komme opp med mer fremoverskuende indikatorer for klimarisiko. Og så må jeg si, jeg har vært i den arbeidsgruppen under TCFD som har jobbet spesifikt med dette, eller som fortsatt jobber med dette. Dette vanskelig. Og det ikke gjort i en håndvending å komme opp med noe bra. Derfor har vi i utvalgsrapporten også beskrevet litt den prosessen TCFD inne i. Og så har vi holdt det litt åpent. Vi har ikke ment at det har vært grunnlag for å gi en detaljert anvisning på hvordan fondene skal rapportere fremoverskuende på klimautslipp, for den metodologien ikke egentlig på plass ennå.
Men vi har tenkt at det fornuftig at Norges Bank som forvalter tar aktiv del I utviklingen av dette, og at det gjøres gjeldende når det finnes en metodikk som på en måte allment akseptert I internasjonalt. Og vi ikke helt der ennå, men det arbeides det med. Bare litt om dette med klimaorienterte eller relaterte muligheter. Dette jo egentlig den samme figuren som vi så tidligere, men I revers. Og her ser dere at disse prosjektene plutselig har endret karakter. Her det jo bare fornybar energi og så videre, men igjen, det er jo veldig mange andre typer muligheter som ligger I det grønne skiftet. Så en viktig, som jeg sa, et investorperspektiv på et selskap at et selskap egentlig to ting. Et selskap en portefølje av underliggende prosjekter. Og så det en plattform for å få tilgang til verdiskapingen I de underliggende prosjektene. Så fra et investorperspektiv så det veldig viktig å tenke gjennom om det et selskap representerer en god plattform for tilgang til verdiskaping. Så hvis jeg går tilbake til TCFD-rammeverket, så står det nederst på strategi her, så står det Describe the resilience of the organization's strategy, taking into consideration different climate-related scenarios, including a 2-degree or lower scenario. På godt norsk så betyr det fortell meg hvordan du vil tjene penger med din forretningsmodell hvis vi lykkes I klimapolitikken. Dette spørsmål som vi da stiller for eksempel til oljeselskaper, og som har trigget ganske mye aktivitet rundt disse selskapenes strategi. Så det vi vet at vi må omstille oss til et lavutslippssamfunn. Og så det vi ikke vet I hvilken grad den omstillingen vil skje ved at eksisterende selskaper omstiller seg, eller at eksisterende selskaper bygges ned og nye bygges opp. Så vil fremtidens energiselskaper være dagens fossilselskaper som har omstilt seg til å bli fornybarselskaper? Vil fremtidens bilprodusenter være dagens bilprodusenter som har omstilt seg? Eller vil nykommere som Tesla og andre overta plassen deres? Så svaret et rimelig svar I hvert fall at det antagelig vil være litt av begge deler. Noen selskaper vil klare å omstille seg, andre vil ikke det. Så utfordringen for investorer å prøve å finne hvilke selskaper det som vil klare å omstille seg og tjene penger I et lavutslippssamfunn. Og TCFD-rammeverket jo ment å gi dem et informasjonsgrunnlag for å foreta den vurderingen. Hvis du tror at et selskap vil klare å omstille seg, så kan du jo la det selskapet reinvestere de pengene de tjener I dag I sin egen virksomhet. Så hvis du tror for eksempel at Equinor har forutsetninger for å bli et fornybarselskap, så kan du jo la dem ta de pengene de tjener på olje og gass I dag og reinvestere det I fornybarselskap. En alternativ strategi ville være å si nei, det tror vi ikke noe på. Vi tror at andre plattformer bedre, for eksempel et rent fornybarselskap. Så vi vil presse på for at Equinor betaler mer utbytte, slik at vi kan ta de pengene ut og reinvestere I et fornybarselskap som et dedikert fornybarselskap, sånn som Ørsted, Scatec og så videre. Så det har å gjøre med kvaliteten til et selskap som investeringsplattform. Selskapet en god plattform for tilgang til verdiskaping I underliggende prosjekter? Og dette egentlig også den måten investorer best utnytter muligheter I omstillingen til et lavutslippssamfunn. Det å identifisere de omstillingsdyktige selskapene.
Og det handler jo om god klimarisikorapportering, god TCFD-rapportering om hvordan klimarelatert risiko og muligheter integrert i selskapenes strategi og utfordre selskapene på det. Så det å utnytte klimarelaterte investeringsmuligheter for oljefondet handler primært om hvordan de som en god eier utfordrer strategiutformingen i de selskapene de har investert i, med andre ord eierskapsutøvelse. Dette er en plansje fra klimarisikoutvalget. Jeg ser at jeg tok litt bokstavelig at vi hadde god tid på dette møtet, så jeg skal prøve å gå litt raskere gjennom de neste plansjene, men bare si at det er et viktig perspektiv er at god klimarisikohåndtering i finansmarkedene kan understøtte klimapolitikken. Det kan ikke erstatte klimapolitikk. Klimapolitikk trengs for å få en riktigere prising av karbon og for å få til troverdighet rundt en omstilling til et lavutslippssamfunn. Men god klimarisikohåndtering i finansmarkedene understøtter klimapolitikken. For hvis vi får god håndtering av klimarisiko, god klimarisikorapportering, så får vi også mer robusthet i de investeringsbeslutningene. Vi unngår forhåpentligvis investeringer som ikke lønner seg i et lavutslippssamfunn. Vi får en raskere, billigere, smidigere overgang til et lavutslippssamfunn. Så det betyr at hvis vi gjennom oljefondets håndtering av klimarisiko og gjennom oljefondets bidrag til god klimarisikohåndtering i markedene, forsterker på en måte å understøtte klimarisikohåndtering i finansmarkedene mer generelt, så vil vi det i seg selv ha positiv virkning på muligheten vår til å nå klimamålene. Tror jeg skal hoppe over dette, men bare si at vi holdt oss jo primært til på en måte, det som står i den lille boks A her. Altså, vi så på klimarisiko for investeringen i SPU, men det er et poeng at klimarisiko kan treffe mye bredere enn dette, og handler jo også om Norges nasjonalformue og hvordan klimarisiko kan treffe der. Dette ble beskrevet ganske grundig i klimarisikoutvalget. Og så bare en minne om at som jeg sa, finansnæringen er jo den største enkeltsektoren i fondet. Vi bør være kanskje primært opptatt av hvordan klimarisiko kan treffe finanssektoren, også fordi at det er en sektor som er veldig tett korrelert med verdien av humankapital, som er den største delen av vår nasjonalformue. En finanskrise vil jo treffe oss på nasjonalformuenivå gjennom arbeidsledighet som går på verdien av vår humankapital og gjennom vårt eierskap til finansnæringen i fondet. Så det var mer for å understøtte at det blir et veldig snevert perspektiv å tro at det er på en måte de 4% av fondet som er i olje- og gassaksjer og de 2% av nasjonalformuen som er petroleum, at klimarisiko handler om det. Vi skal jo gjennom en total omstilling av hele samfunnets bruk av energi. Og klimarisiko, vi bør være mye mer opptatt kanskje av de store delene av fondet her. Og så helt til slutt da, litt om anbefalingene. Dette regner jeg med at folk har lest og fått med seg, men jeg tror det er viktig å si at dette handler jo primært om anbefalinger til Finansdepartementet. Vi ble jo bedt om også i utvalget å gi råd til Finansdepartementet om hva de skulle gjøre. Og ikke så mye råd til hvordan Norges Bank skal på en måte opptre innenfor det mandatet de har. Selv om vi har skrevet en del om hva som er god praksis internasjonalt. Så vi har ment at det er fornuftig at denne risikoen, som jo i prinsippet er en alvorlig risiko for oss, burde vært reflektert i mandatet, og at det har implikasjoner for åpenbart for også eierskapsarbeid og hvordan vi tenker rundt måling, styring, rapportering av risiko. Um,
Derfor har vi da sagt at arbeidet til Norges Bank bør baseres på et langsiktig mål om netto nullutslipp i porteføljeselskapene innen 2050, med mellomliggende måltall som oppdateres. Og det siste punktet er viktig, fordi vi kan jo ikke bare si nullutslipp i 2050, og så lukke øynene frem til 2049, og så se hvordan det står til da. Vi er jo nødt til å ha et system for mellomliggende måltall. Dette er jo et stort analytisk arbeid som ikke på noen måte er ferdigstilt. Her arbeides det både i TCFD, disse fremoverskuende indikatorene som jeg snakket om, men også arbeid i denne såkalte Net Zero Asset Owner Alliance, som også har tenkt at de skal komme opp med forslag til mellomlangsiktige eller mellomliggende måltall for utslipp. Og vi har tenkt at det er nødvendig for å gi et ankerfeste for Norges Banks arbeid med dette, som er konsistent med ambisjonen i Parisavtalen. Og at vi da er, at det på en måte betyr at vi er tydelige overfor de selskapene vi har investert i, at det er dette vi forventer. Og jeg tror det er et viktig utgangspunkt også bare TCFD-arbeidet. Vi arbeider jo nå med, i tillegg til denne stresstesten som jeg snakket om, arbeider også med å se på hvordan vi på en fornuftig måte kan kreve at selskaper har en omstillingsplan, transition plan, som sier noe om hvordan de skal nå nullutslipp. Sånn at dette kommer jo også inn etter hvert som en del av TCFD-rammeverket, og det kommer TCFD til å skrive mer om i høst. Men vi tenker jo at når Norges Bank nå også får, parallelt får dette som del av sitt mandat, så styrker vi jo på en måte arbeidet med dette. Og det tror jeg er fornuftig, også fordi at vi har behov for generelt har behov for, tror jeg, mer forutsigbarhet i den omstillingsprosessen. Det er jo først og fremst et krav til politikerne om at vi får mer klarhet i bruken av virkemidler. Men det har også verdi at investorer tydeliggjør sine forventninger. Så har vi beskrevet da denne såkalte sammenhengende kjeden med virkemidler, eierskapsutøvelse, utnytte rammer for aktiv forvaltning og da observasjon og utelukkelse, som er en del av rammeverket i dag, og som Etikkrådet da forvalter. Men helheten i dette er veldig viktig, ikke sant? Det er at ja, vi skal vurdere klimarisiko i de selskapene vi har investert i, men det er ikke Finansdepartementets oppgave å gjøre det på sektornivå. Det er Norges Banks oppgave å gjøre det på selskapsnivå. Det å endre referanseindeksen, det er ikke egnet for å adressere klimarisiko, rett og slett fordi at klimarisiko er noe vi må skjønne på selskapsnivå. Det er ikke, hvis du ser på en kategori selskaper, for eksempel olje og gass, så er det en veldig uensartet gruppe selskaper. Noen selskaper har veldig ambisiøse mål om omstilling til å bli ledende energiselskaper, andre har ikke det. Men det er jo ikke bare å ha ambisjoner, men det må være troverdige ambisjoner. Så som investor så er man nødt til å skjønne dette. Og derfor er det viktig at disse vurderingene skjer på selskapsnivå, og det er Norges Banks ansvar, ikke på en måte sektornivå og bransjenivå, som er der Finansdepartementet har ansvar for å sette denne såkalte referanseindeksen på fondet. Så eierskapsarbeidet har jeg snakket en del om. Vi har lagt opp til også at dette arbeidet bør evalueres jevnlig. Det er jo naturlig hvis dette blir som en enda viktigere del av den ansvarlige forvaltningen. Det første punktet her om å stressteste SPU er viktig. Det er jo primært viktig for eieren av fondet. At eieren av fondet, Finansdepartementet, at Finansdepartementet får en bedre forståelse av risiko knyttet til nasjonalformuen og statsfinansene. Dette er jo en veldig viktig finansieringskilde for staten. Og vi må skjønne bærekraften i statsfinansene under ulike scenarioer
for klimapolitikk. Og det der, fordi at Norges Bank forvalter en så stor del av statens samlede formue, så bør da Norges Bank bidra til dette gjennom å stressteste fondet. Vi har, skal ikke gå gjennom dette, men dette er tydelig, det er konkrete forslag til mandatendringer knyttet til klimarisiko, og de er liksom, tatt inn på tvers av hele mandatet. I bestemmelser om ansvarlig forvaltning, om måling og styring av risiko, kjeder av virkemidler i ansvarlig forvaltning, utvikling av standarder innenfor bestemmelser om aktiv forvaltning og rapportering og måling av risiko. Så dette er et, jeg vil si, veldig ambisiøst forslag om å integrere klimarisiko på tvers av hele mandatet innenfor alle delene av virksomheten. Og dette er oppsummeringen. Dette er åpenbart relevant for fondet. Vi er tjent med at både at Paris-målene nås, fordi vi må unngå fysisk risiko, men også at overgangen skjer uten brå politikkendringer, for det er den overgang uten brå politikkendringer som minimerer overgangsrisikoen for oss. Risikospredning, det er et veldig viktig hensyn. Og jeg har snakket om systematisk feilprising og forskjellen på å være feilpriset og være systematisk feilpriset. Og jeg har snakket om eierskapsutøvelse. Det å styrke finansmarkedenes evne til å prise klimarisiko er i seg selv et veldig viktig hensyn, og fondet som en stor investor bør bidra til det. Så da setter jeg strek. Da har jeg holdt på veldig lenge. Men takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal du ha, Martin Skanke. Du får bare bli der, for vi trenger jo å stille deg noen spørsmål, og dessuten så skal vi ha med tre medlemmer fra Stortingets finanskomité, som også skal diskutere det som du nå har lagt fram. Men bare et par spørsmål først fra publikum. Det kom inn et spørsmål her med kommentarene på det dere har lagt fram. Det har sprikt fra ikke noe nytt, og markedet og SPU har allerede regnet inn denne risikoen til at dette er en politisering av fondet. Hva er din kommentar til det, Martin? Jeg har ikke egentlig fått med meg at, kanskje jeg har hatt litt sånn filter, jeg har ikke fått med meg at det har vært så mye sprik. Jeg synes alle bare har kommet med gode ord, så, men det er kanskje jeg som har filtrert ut alle negative kommentarer. Det er negativt. Men jeg, nei, altså er dette ikke noe nytt? Jeg vil si at vi skruer opp ambisjonsnivået mange hakk her. Og vi skal ikke undervurdere hvor vanskelig dette er. Dette er et krevende oppdrag å gi til Norges Bank. Det er ingen som har utviklet liksom, god metodikk for dette, og det arbeides jo med det. Er det en retningsskifte? Altså, jeg vil si at Norges Bank er jo et av de fondene i verden som har jobbet mest med dette over lengst tid. De var veldig tidlig ute som investor med å ta opp klimaspørsmålet. Men det er et tydelig taktskifte, og jeg mener at det er veldig ambisiøst å innarbeide det i mandatet på den måten. Innebærer det en politisering av fondet? Nei. Dette tar utgangspunkt i fondets rolle som finansiell investor, og vi har hatt investorbrillene på. Det er ikke snakk om å bruke fondet til å nå klimapolitiske mål. Det er snakk om å gjøre ting med fondet som er fornuftig med for en investor å gjøre, og spesielt for en stor investor. Og dette handler jo om at fondet er så stort at det ikke er noen steder å gjemme seg, og at vi er veldig avhengig av at dette fungerer, at finansmarkedene fungerer bra. Det er jo nesten ingen land i verden som er så avhengig av velfungerende internasjonale finansmarkeder som Norge er. Så det at vi bidrar gjennom fondene til utvikling av god praksis for å håndtere klimarisiko, det er i vår egen interesse. Men det var en ting du sa her som går på at dette er en stor jobb for fondene. Hvordan vurderer du da dagens portefølje i forhold til de målene som dere har satt nå? Nei, altså...
vi har liksom, jeg tror den porteføljen vi har reflekterer jo den strategien som har ligget til grunn fra begynnelsen, nemlig at det som best er å spre investeringene mest mulig. Og så det klart at porteføljen ikke på vei mot 2 grader, fordi verden ikke på vei mot 2 grader. Så vi har på en måte investert i den verden slik den Og svaret at det jo gjennom, vi trenger klimapolitikk, og mye mer offensiv klimapolitikk internasjonalt for å nå målene. Men vi trenger også at vi arbeider med selskaper og deres omstillingsstrategier som eier. Og så det ikke noe sted å gjemme seg. Altså selv om vi når, det gir nesten ikke mening å snakke om på en, måte, en 2-graders portefølje i en 3-graders verden. Fordi det ikke noe sted å gjemme seg. Vi vil bli påvirket av det som skjer i markedene på bred front uansett. Og det beste vi kan gjøre her å prøve å være en aktiv eier som påvirker investeringsbeslutningene. Og det jo ikke slik at den omstillingsprosessen vi skal gjennom noe vi har på en måte privat informasjon om, som vi kan utnytte. Dette jo... dette dette markedet fanger jo opp i seg all tilgjengelig informasjon, og markedsprisene representerer på en måte markedets samlede vurdering av utsiktene til et selskap. Og jeg tenker at det en ganske robust konklusjon at det ikke systematisk feil. Og som sagt, det en veldig stor forskjell på at ting systematisk feil, og det at det i ettertid viser seg at virkeligheten ble en annen enn det vi trodde i utgangspunktet. Martin, takk skal du ha så lenge. Det kommer inn flere spørsmål her som jeg synes absolutt egner seg til en grundig gjennomgang, men jeg foreslår at du bare venter i kulissene og gjerne så får vi inn de 3 medlemmer av finanskomiteen her. Og så kan det også tenke seg at jeg stiller deg noen spørsmål underveis, og jeg har også sagt i dag at det kan være med å gå noen minutter over tida. Det prøver vi å unngå, men i dag kan det være at det blir sånn. Da skal vi ha inn Alexander Stokkebø som stiller for Høyre, og så det Kari Kaski som stiller for SV, og Egil Knudsen, som jeg tror jeg kalte Eirik i stad, unnskyld for det. Det Egil Knudsen som da stiller for Arbeiderpartiet. Og da går vi rett på sak til deg først, Egil. Altså, utvalget foreslår at klimarisiko forankres i mandatet. Finansdepartementet gir oljefondet, og at Norges Banks ansvarlig forvaltning og eierskapsutøvelse får et overordnet og langsiktig mål om nullutslipp fra de selskapene som da fondene putter penger i på vegne av oss befolkningen, og da i tråd med Parisavtalen. Det en god idé? Svaret på det ja. Og Arbeiderpartiet og Jonas Gahr Støre har sagt at vi ønsker å gå inn for disse endringene i neste års fondsmelding som Stortinget skal behandlet til våren, og dette jo passer veldig fint for oss i Arbeiderpartiet med tanke på politikken vi har vedtatt på landsmøtet om at pensjonsfondet vårt skal bli det ledende pensjonsfondet i verden innen håndtering av klima og naturrisiko. Vi veldig tydelige på at høy avkastning til moderat risiko skal ligge fast. Det skal ikke være et klimapolitisk virkemiddel, men at en må integrere klimarisiko i mandatet. Så jeg synes rapporten som har kommet god. Jeg gleder meg til å få litt bedre tid om et par uker til å lese den nøye, men rapporten god og i tråd med det Arbeiderpartiet har sagt om at fondet skal bli det beste i verden på håndtering av klimarisiko. Gå videre til Kari Kaski fra SV. Du enig med Egil Knudsen her? Ja, det og jeg synes jo det gøy og liksom oppløftende å se hvor raskt klimadebatten utvikler seg. I vår, da Stortinget behandlet den siste fondsmeldingen om oljefondet, så fremmer jo SV forslag om at fondet bør ha et nullutslippsmål, og det var jo i tråd med den utviklingen som vi også ser internasjonalt, der flere og flere fond
tar opp i seg klimarisiko, men ikke minst Parisavtalens målsetninger. Og det er noe kunstig ved at vi har liksom forpliktet oss til Parisavtalens målsetninger, men det har liksom ingen sammenheng med oljefondet. Da i vår så var det bare SV og MDG som stemte for det forslaget. Nå tror jeg vi får en bred politisk samling for at her må vi gjøre betydelige endringer, og de forslagene som ligger fra utvalget her mener jeg gode, gjennomarbeidet, og noe som egentlig ligger klart i at det kan tas rett inn i stortingsmeldingen som kommer til våren om oljefondet. Ja, et bredt politisk samarbeid og konsensus er jo det beste skal man gå fremover, men hva tenker du, Alexander Stokkebø fra Høyre? Det korte svaret på spørsmålet er jo ja. Altså, verden har forpliktet seg til netto nullutslipp, og vi er alle tjent med at vi når målene i Parisavtalen, inkludert oljefondet. Og finansnæringen nasjonalt og internasjonalt er jo en rivende utvikling, og vi ser det spesielt innenfor arbeidet med klimarisiko og ikke minst klimarelaterte investeringsmuligheter. Og vi ser jo det både på arbeidet til banker og investeringsfond, der en vedtar utslippsfrie porteføljer og delmål. Og en av de tingene jeg foreslo som saksordfører og fikk med meg resten av komiteen på, var jo å vurdere nettopp det, om det innenfor fondets finansielle målsetting bør settes mål eller delmål for utslippsreduksjon også for SPU sin portefølje. Så får vi nå se når vi også får de vurderingene fra regjeringen på både muligheter og konsekvenser av det. Så jeg tror retningen og målet er vi enige om, og så må vi se på hvordan vi skal gjøre det rent praktisk når regjeringen kommer med sine vurderinger, og blant annet ser det opp mot dagens referansindeks, som jeg ser Norges Bank og et forhold som også Norges Bank har tatt opp i sin kommentar til utvalget når det ble lagt frem i forrige uke. Så men jeg tror vi er enige om retning og hvor vi skal, og da tror jeg det er mulig å finne brede løsninger i Stortinget, og det virker jo som på de andre panelene her også. Og så deler vi selvfølgelig også utvalget sine ambisjoner om at det er tid for økte ambisjoner for fondets arbeid med klimarisiko. Så her var det rørende enighet, og det er man veldig glad i Klimastiftelsen, fordi når det er enighet om å gå et stykke fram, da pleier de beslutningene ofte å stå seg lengre, også når det er regjeringsskift, og det er en god ting. Forutsigbarhet er slett ikke dumt. Martin Skanke har forklart at klimarisiko det oppstår når selskapene fondet har eierandeler i, gjør investeringer som ikke lønner seg da i et lavutslippssamfunn, eller som ikke tar hensyn til virkningene av klimaendringene. Og utvalget foreslår, som vi har vært inne på, eierskapsutøvelse ved å kreve at selskapene da skal stressteste sine forretningsmodeller mot et scenario der man når klimamålene. Og sitat, på denne måten vil man lettere synliggjøre avvik fra utslippsbaner som er konsistente med klimamålene, og få tallfestet mulige økonomiske konsekvenser av dette. Hvordan vurderer dere dette med eierskapsutøvelse? Hvilken effekt vil dette forslaget ha for selskaper som har en forretningsmodell da, som ikke er kompatibel med Paris-målene, tenker dere? Jeg kan begynne med deg, Egil. Ja, det vil jo variere hvilken effekt det har, men vi ser jo i finanssektoren generelt nå og blant investorer at det er nesten en revolusjon i bevisstheten på klimarisiko hvor en investerer. Og en ting er jo på nye investeringer, men en annen ting er jo mangelen på investeringer på fossile forretningsmodeller som er i dag. Og det er som bare, jeg har et nært eksempel som jeg ønsker å ta, for jeg sitter og ser ned på Tysir i Tussedal i Ullensvang kommune, og de skal jo erstatte kull som innsatsfaktor i produksjonen og gå over til hydrogen, sant? Enorm investering. Og der ville en jo sett på en stor klimarisiko hvis en ikke hadde lagt om produksjonen. Det er et av de store punktutslippene her på Vestlandet i hvert fall. Så eierskapsutøvelse er det sentrale virkemidlet. Og så ønsker jo Arbeiderpartiet også å se på muligheten for å stramme til reglene på uttrekk når det for eksempel kommer til brudd på menneskerettigheter, arbeidstakerrettigheter, ILO-konvensjoner osv. Men det jo vil jo
de innstramningene vil jo også komme som følge av nøye vurderinger og utredninger og forhåpentligvis brede løsninger i Stortinget. Men eierskapsutøvelse skal være det viktigste virkemiddelet, ja. Har du lyst til å kommentere dette, Storkeby? Det var denne her mikrofonen. Nå hører jeg ikke hva du sier, men jeg kan gå videre på Kari Kaski. Er det noe, Kaski, som du savner i analysen fra... Nå hører jeg deg. Kom igjen, Stokkebø. Ja, jeg vet ikke hva dere fikk med nå, da, men i hvert fall fra Høyres side så anser vi eierskapsarbeidet som en viktig del av og med å påvirke selskaper i riktig retning med tanke på bærekraft og ikke minst klimarisiko. Det ser vi jo at Skanke-utvalget uttrykker sterk støtte til den type arbeid, at man der det er mulig å påvirke, ikke gå minste motstandsvei med uttrekk, hvor man fjerner seg fra problemet og i realiteten overlater det til andre, men at den første forsøket er aktiv eierskapsutøvelse, og at den nå fremover styrker det arbeidet NBIM gjør på det. Og til det med stresstesting, så stresstester jo Norges Bank allerede dagens portfølje opp mot ulike klimascenarier, og de har jo i brev til Finansdepartementet også gjort rede for det, med blant annet halvannen 2-3 graders temperaturstigning, og gjort noen estimat på det. Foreløpig er det vel ca. 6% av fondets verdi som er estimert for mulige langsiktige tap med dagens scenario. Men det er noe som må tas på alvor, og personlig synes jeg det er et godt forslag med at selskapene bør stressteste opp mot Parisavtalen. Og så må Stortinget og Finansdepartementet legge noen klare mål, og så er det den konkrete gjennomføringen må være opp til forvalter NBIM. Kari Kask, vil du kommentere på det før vi går videre? Veldig gjerne. Jeg tenker at det er åpenbart at eierskapsutøvelse er viktig og kommer til å bli viktigere, tror jeg. Og vi skal jo ha med oss at de gjennomgangene som er gjort av referanseindeksen til fondet i dag er tilsvarende et scenario hvor verden er på vei mot 3,2 graders oppvarming. Og det kommer vi, altså vi er nødt til å gå over til å mer være investert i tråd med nettopp de 2-gradersmålene, og det kommer til å innebære en del uttrekk, men også mye mer aktiv eierskapsutøvelse, tror jeg, fordi veldig mange av de selskapene som vi er investert i, det har enormt mye å si også i et globalt perspektiv, hvordan de agerer i møte med den klimakrisen vi står overfor, og vi trenger også deres finansielle muskler til å løse krisen. Så ønsker jo vi tydelig, og det er helt, det skjønner jeg godt at utvalget ikke har sett på, så det blir jo mer av den politiske oppfølgingen, den bredere oppfølgingen vi også må ha fondets forvaltning fremover. Men vi ønsker å diskutere videre hvordan bruken av forhåndsfiltrering kan spille inn her, sånn at vi ikke bare på en måte tar utgangspunkt i de selskapene vi investerte i dag, om vi skal ut av noen, om vi skal ha eierskapsutøvelse i andre, men at vi har forhåndsfiltrering av hvilke selskaper vi det hele tatt skal være investert i. Og det kommer vi nok tilbake til, tenker jeg, fremover også. Ja, er det noe i denne rapporten som man bør stramme ytterligere til i forhold til det som de har nå kommet med? Er det noe dere savner her i analysene og forslagene fra dette utvalget, Knudsen? En av tingene som det blir spennende å jobbe videre med å konkretisere er jo disse delmålene underveis. Og der var jo også Alexander inne på denne merknaden i oljefondsmeldingen i år som fikk flertall. Det henger jo litt sammen. Fordi en ting er jo nullutslipp i 2050, vi er jo på en måte alle enige om at vi skal der. Men for Norge sin del og fondet sin del så har det jo ganske stor betydning for hvordan vi kommer der. Og det er mange ting med Norges økonomi som tilsier at vi bør kutte mest mulig, tidligst mulig, for å slippe å få de brå skiftene når vi har kniven på strupen, på en måte. Så
så har de delmålene blir spennende å jobbe videre med. Jeg har ikke noe fasit på hvordan de skal se ut, men det er i hvert fall åpenbart at hele nasjonalformuen vår, men også fondet, har gått av at en kommer godt på vei innen 2030 også. Og Stortinget opererer jo på en måte med 2030 og 2050 foreløpig, og så kommer jo det til å bli forskjøvet da. Og så får vi jo se på om vi skal integrere det samme i fondets mandat. Men det har jeg ikke fasitsvaret på, men må jobbes mer med disse delmålene. Bare gå litt videre her. Hvis man ser altså, SPU, man vil jo gjerne at de skal være en form for bjellesau eller bjelleku som lager gode standarder for hvordan man skal investere. Og da lurer jeg på, burde dette også, det som kommer nå, burde det reflekteres i de andre eierskapene som Norge har? Altså staten Norge er jo eksponert for, eller har jo eierandeler i andre selskaper også, ikke bare gjennom SPU. Burde dette reflekteres inn der? Og hvilke konsekvenser burde det i så fall få, Kaski? Ja, det bør det. Og vi har jo tatt til ordet for at vi trenger mer jevnlig stresstesting av norsk økonomi. Det har blitt bedre, og Finanstilsynet har fått klimarisiko høyere på dagsorden, til en viss grad Norges Bank også, men ikke nok. Og det må vi gjøre i større grad. Og Skanke var jo så vidt innom det, men det er klart klimarisikoen til hele Norges nasjonalformue og statsfinansene er jo bredere enn bare oljefondet. Det er jo det som også var bakteppet for diskusjonen knyttet til nedsalg i olje- og gasselskaper, som jo egentlig ikke er knyttet til oljefondets klimarisiko, men til Norges klimarisiko. Det er for øvrig et av de punktene som bør følges opp litt raskt, fordi der ser vi jo nå i etterkant at det nedsalget som Stortinget vedtok, som allerede var ganske begrenset, sammenlignet med det som jeg mener, og som det var på en måte et underarbeid knyttet til, som man burde ha gjennomført. Altså vi har solgt oss ned i svært få oljeselskaper i realiteten. Så det er en konkret oppfølger, men det er klart, hvis du ser på statens eierskap utover det, Equinor for eksempel, så bør jo Equinor også underlegges det samme målet. Underlegges et 1,5-gradersmål som ligger i Parisavtalen som en sånn sentralt prinsipp for eierstyringen også til de statseide selskapene. Stokkeberg, vil du kommentere på det? Ja, jeg er jo enig i at den nye kunnskapen vi tilegner oss, blant annet for dette utvalget, har en del overføringsverdi til andre norske selskap, blant annet statseide. Kjetil Alstadheim i Aftenposten, han skrev jo denne uka som en kommentar til den rapporten som ble lagt fram, at selv om begrunnelsen hele veien skal være, og bør være, å beskytte formuen, så er strategien i praksis også et bidrag for å dytte verden i riktig retning. Er dyttet godt nok? Burde det og kunne det ha blitt gjort tydeligere i så fall? Hvordan tenker du, Egil Knudsen? Ja, her er vi jo inne på balansegangen, sant? Mellom at fondet skal oppnå høyest mulig avkastning til en moderat risiko og ikke være et klimapolitisk virkemiddel. Det er jo åpenbart at hvis en hadde sagt at fondet var et klimapolitisk virkemiddel, så kunne du fått det ganske mye for 12 000 milliarder kroner. Men det ønsker jo ikke Arbeiderpartiet å drive klimapolitikk på den måten, da. Så dette er jo et stort skritt fremover. Det har skjedd enormt mye på klimarisiko på kunnskapen vår, men også egentlig forvaltningen hos Norges Bank. Jeg opplever i hvert fall jeg på det jeg leser og hører fra de, har de kommet veldig langt. Og så hvis jeg får kommentere kort på det med eierskap som dere var innom sist, der har jo Arbeiderpartiet og de rødgrønne partiene også foreslått i eierskapsmeldingen når Stortinget behandlet den tidligere i perioden at den skal integrere klimarisiko i statens eierskapsutøvelse. Så her er det nok synergieffekter som man kan lære av hverandre, da, at også klimarisiko blir viktig i en mer aktiv eierskapsutøvelse som jeg ønsker enn det en har i dag på de direkte eierskapene som staten har.
gå litt videre på det du snakket om der, Knudsen. Dette med at 12.000 milliarder kunne ha gjort mye bra for å på en måte få energiomstillingen fortere, få litt mer fart på den da. Og i artikkel 2c i Parisavtalen så heter det jo at making finance flows consistent with a pathway towards low greenhouse gas emissions and climate resilient development. Altså det betyr at gjennom Parisavtalen så kommitterer man seg egentlig da til å la pengestrømmene understøtte og hjelpe til å nå Parismålet. Og da, hvordan henger de to tingene sammen da? At man ikke, altså at den ordentlige store pengebingen i Norge ikke på en måte skal være noe redskap for å oppnå det man har kommittert seg til da gjennom Parisavtalen. Vil du kommentere på det, Kaski? Ja, nei, jeg mener at det henger på mange måter dårlig sammen, og det klart fondet, nå det så mange begreper, og folk legger liksom ulike ting i begrep som et klimapolitisk verktøy, fordi jeg opplever at det bred konsensus om at vi skal liksom ikke bare nå plutselig investere alle pengene i oljefondet til fornybar energi, for eksempel. Åpenbart ikke. Men vi bør jo investere utifra hvordan vi vil at verden skal være, og ikke hvordan den er. Og i dag så vi jo investert i praksis klimakatastrofe og ikke i å nå Parisavtalens mål om 1,5 grader. Og når man diskuterer klimarisiko, så kan man jo også bli forledet til å tro at hvis vi bare håndterer den risikoen, så går det også greit med 3,5 graders oppvarming. Men det er klart, for verden så vil jo det være dramatisk, også økonomisk, åpenbart. Og fondet skal jo ha skal ha avkastningen sin over tid. Vi vet at det kan være store dipper i avkastningen gjennom et par år, men det er jo et mye mer lengre tidsperspektiv som vi har overfor oljefondet. Og det betyr, mener jeg, at vi må justere porteføljer og referanseindeksen i tråd med de klimamålene som vi skal nå. Det betyr at vi også bør vurdere å øke miljømandatene, som SV har foreslått, at vi må trekke oljefondet ut av fossil energi. Det handler ikke først og fremst om å håndtere klimarisiko, som ble forklart tidligere, men mer om å være det dyttet som trengs også internasjonalt. Men vi skal jo også være investert i veldig mange andre selskaper, som ikke har en sånn direkte link til klimakrisen, men som også må omstille seg. Og der også kan vi påvirke, og bør påvirke positivt, for å redusere energiforbruk og redusere fotavtrykket til de selskapene. Ja, Stokkebø, for å dra litt videre på det, så er jo nå begrunnelsen fra dette utvalget at man skal ha en portefølje i oljefondet som er kompatibelt med Parismålene. Og så har man da også dette Parismålet som dreier seg om at pengestrømmene skal gå dit som gjør at man skal nå Parismålene. Hvordan kan fondet etter hvert reflektere det, tenker du? For det første så må jeg som Egil understreke at oljefondet har primært et mål om høyest mulig finansiell avkastning, og det er jo i seg selv en etisk forpliktelse overfor nåtidens og fremtidens generasjoner, så det må ligge fast som premiss da. Med det sagt og til ditt spørsmål, så mener jeg at fondet allerede i dag har en finansiell interesse av å investere i penger i løsninger som bidrar til energiomstillingen og forebygger klimarisiko. Både fordi de gir muligheter for finansiell avkastning, og fordi lavere risiko for verden også betyr lavere risiko for fondet sin utvikling. Så når fondet eier i snitt 1,4% av alle børsnoterte selskap i verden, så er det klart at det er en sammenheng mellom det som er bra for verden og det som er bra for fondet, og tilsvarende når noe er dårlig. Og som Kaski var litt inne på, så har vi vært opptatt av fra komiteen og fra regjeringssida å utvikle miljømandatene, og åpne opp for investeringer i infrastruktur for fornybar energi. Som Martin, utvalgslederen, var inne på, så handler det jo ikke bare om risiko, men også om muligheter. Og som finansministeren selv har sagt også tidligere, så kan det også være en risiko å ikke forstå de klimarelaterte investeringsmulighetene som ligger foran oss. Egil Knudsen, Jonas Gahr Støre, han tok jo i vår, jeg tror det var et intervju i Klassekampen, da, til ord for et grønnere oljefond. Hva legger dere i det? Det legger vi i det som er skrevet i programmet, at vi ønsker at oljefondet, Statens pensjonsfond utland, skal bli det verdensledende innen håndtering av klimarisiko. Og det er jo det vi har fått en oppskrift på gjennom denne rapporten, og dette er jo ikke noe
endgame, men noe vi har sagt vi vil begynne med i fondsmeldingen i 2022 og endre mandatet i tråd med dette. Og så er det jo mye arbeid som gjenstår med fondet sin klimarisikohåndtering, og det har jo både Kari Elisabeth og Alexander vært inne på, miljømandatene og unotert infrastruktur og så videre. Og så stresser jeg igjen da disse delmålene som blir viktige. Altså, finansmarkedene er jo ikke alltid i 2050-modus, for å si det forsiktig. Så å ha noen delmål på litt kortere sikt i den klimarisikohåndteringen, tror jeg absolutt er verdt å se på for å styrke klimarisikoarbeidet i fondet. Stortinget eller staten gir jo mandat til oljefondet med jevne mellomrom. Burde man hatt denne type utredninger oftere fordi man står midt i en omstilling der mye eller lite kan skje i løpet av det neste året? Kari? Det kommer til å skje masse de neste årene, og det er jo altså, litt av grunnen til at vi fremmer de forslagene som vi fremmet da Stortinget behandlet oljefondsmeldingen i vår, handler jo om at vi ser at andre land løper foran oss nå. Både andre land sine investeringsfond, men også private investeringsfond med langsiktig perspektiv. Så her bør vi være i forkant, som Egil sier, og ikke komme bakpå. Martin Skanke, du kan koble deg på igjen, for jeg vil gjerne ha deg inn på et par spørsmål når det nærmer seg avrunding her nå, men Stokkebø, vil du kommentere på det vi snakket om nå? Du, jeg datt ut med nettet her, men jeg hørte det var snakk om noen ambisjoner, og jeg tenker jo i hvert fall at fondet bør ha en ambisjon om å fortsette være ledende innen dette arbeidet også. Med forbehold om at jeg ikke hørte spørsmålet ditt. Du hørte noe av det, så det går veldig fint, men da skal vi videre til deg. Bare der kan sitte dere fra Finanskomiteen, men Martin Skanke, der er en som lurer på her, hvordan forholder TCFD seg til EUs taksonomi, som har blitt mer, hva skal jeg si, betydningsfull eller mer kjent i Norge de siste halve året? Ja, jeg har så godt jeg kunne besvart på spørsmål i den chatten ved siden av, sånn at jeg har skrevet litt om det der. Så får jeg beklage til en som skrev et spørsmål om efficient market hypothesis, som jeg ved en feil kom til å slette, så det var ikke meningen. Det er leis om jeg skulle klikke på svar, og så klikket jeg på slett i stedet. Så det var ikke meningen. Så bare til det spørsmålet, nei, jeg tror det at markedsprisingen er relativt effisient er nokså godt forstått og er ikke så veldig kontroversielt, og jeg føler ikke at vi legger for mye vekt på det i rapporten. Så det var noe av det. Men ja, taksonomien og TCFD har egentlig litt forskjellig utgangspunkt. Taksonomien handler om økonomiske aktiviteter, så det er en kategorisering av økonomisk aktivitet. TCFD handler egentlig om selskaper, altså om i den jargongen som jeg brukte i presentasjonen, det handler om plattformene du investerer gjennom. Så når TCFD ber om en stresstest, så ber de om en stresstest av selskapets strategi. Det er ikke en stresstest av selskapets nåværende aktiviteter, men det er selskapets planer for fremtiden. Taksonomien handler jo om økonomisk aktivitet, og så det handler om de prosjektene og underliggende aktivitet som selskapene har. Så jeg vil si at TCFD har en helt annen innfallsvinkel. Det handler egentlig primært om foretaksstrategi. Det handler om selskapene som investeringsplattformer, og hvordan selskapets ledelse tenker å utnytte de mulighetene som omstillingen gir. Så det er mye mer koblet til foretaksstrategi og selskapene som investeringsplattform. Taksonomien er knyttet til å skjønne økonomisk aktivitet og kategorisere økonomisk aktivitet basert på ulike kjennetegn. Så de opererer egentlig på to litt ulike nivåer, om du vil, da, i verdikjeden. Men du, Martin Skanke, det var et spørsmål som melder seg litt her, og det var litt av det som Kjetil Alstadheim også var inne på i sin artikkel. Det er jo det at når fondet, hvis fondet klarer å leve opp til dette her, som dere nå foreslår, hvilken virkning kan det få på muligheten til å nå klimamålene? Så jeg tror jo det har betydning at selskapene, eller at investorene ber selskapene om mer forpliktende arbeid på klimaområdet. Bare se på
vad som har skjedd nå med en del store oljeselskaper og de etter hvert liksom de planene de har for omstilling. Jeg har jo, som du nevnte, jeg er styreleder I det som heter Principles Responsible Investment, PRI. Vi jo en internasjonal organisasjon for investorer. Vi har nå 4000 institusjonelle medlemmer I en 70-80 land. Vi har vært med på å organisere noe som heter Climate Action 100+, som eierskapsutøvelse, kollektiv eierskapsutøvelse. Så vi har fått sammen 500 institusjonelle investorer til å drive eierskapsutøvelse sammen overfor de 160 selskapene I verden med høyest CO2-utslipp. De representerer 80% av utslippene til I industrisektoren I verden. Og da det eierskapsutøvelse knyttet til utslippsbaner. Hvilke utslippsbaner det på? Hvordan skal de kutte utslipp? Det om klima- og risikohåndtering. Det om omstillingsstrategier. Og vi ser at det virker. Og I forbindelse med arbeidet til dette utvalget har vi også gått igjennom all den forskningslitteraturen som nå finnes om eierskapsutøvelse. Og vi ser at det godt dokumentert at eierskapsutøvelse har konkret virkning. Men det jo viktig å si at god klimarisikohåndtering I finansmarkedene og aktiv på måte håndtering av klimarisiko fra institusjonelle investorer kan ikke erstatte klimapolitikk. Det kan forsterke virkningen av god klimapolitikk. Det kan understøtte klimapolitikken. Det kan hjelpe oss til å få mer effektiv allokering av ressurser, som økonomer sier. Det vil si sørge for at vi får testet robustheten til de investeringsstrategiene vi har opp mot ulike scenarier for klimapolitikken. Men det kan ikke erstatte klimapolitikken. Vi trenger en mye mer ambisiøs klimapolitikk hvis vi skal komme I mål med nullutslipp. Sånn at det, men jeg tenker det mer at disse to delene utfyller hverandre, klimapolitikken og klimarisikohåndtering I finansmarkedet. Man må huske at finansmarkedene så utrolig viktige fordi at det gjennom finansmarkedene vi sørger for å kanalisere kapital til økonomisk aktivitet. Og alle utslippene kommer jo fra en eller annen form for økonomisk aktivitet. Sånn at måten kapital fordeles på gjennom markedene helt utrolig viktig. Og det viktig fra et velferdssynspunkt, for vi bygger jo velferden vår på at vi får høykvalitetsinvesteringer som kan skape bærekraftige arbeidsplasser og gode skatteinntekter. Så det på en måte kjernen litt I en markedsøkonomi at et velfungerende finansmarked som kan sørge for at vi får kapital dit hvor den lønner seg mest. Det jo grunnlaget for bærekraftig vekst. Og da må klimarisiko være en integrert del av det. Så det helt sentralt at vi får det til, men det erstatter ikke klimapolitikken. Bare etter, før vi begynner å runde av etter hvert, jeg vil ha inn politikerne til slutt, men til deg Martin, det du snakker om, eller dere skriver mye om at at alle selskapene må ha da, en strategi som gjør at de skal da komme ned I null I 2050. Og så vet man jo av erfaring av planer, strategi og så videre, alt dette vel og bra. Men hvis du ser på hva som skjer for eksempel I en del oljeselskaper, så mangler det ikke. Det har ikke mankert på gode intensjoner eller planer og så videre. Men store ressurser tar Equinor. Forrige års rapport så står det at de fremdeles leiter etter ny olje og gass I 14 land I verden. Og da det liksom planene I orden. Strategiene ligger der. Festtallene flotte, men så går man da og leter etter ny olje og gass I 14 land. Bruker mye penger på det. 30 milliarder I forfjor. Hvordan henger dette sammen med liksom at oljefondet da skal sjekke hvilke planer de har og strategier de har? Det virker som det kan bli mye arbeid å sjekke. Hva det som egentlig skjer I praksis her I selskapene? Ja. Nei, det krevende. Sant? Men det jo ingen andre som kan gjøre den jobben heller. Det jo investorene som må gjøre den jobben. Nå jo ikke oljefondet jo ikke aksjonær I Equinor, så der det jo andre som må stå for den jobben. Men det krevende på flere områder. Og en ting nå det du nevner, men jeg tror hvis du ser på de omstillingsplanene som enkeltselskaper har, og det jo et spørsmål om det I den chatten også, så det
veldig stor forskjell på brutto og netto utslipp, og det ganske krevende å forholde seg til. Så for å nå klimamålene, så må vi komme ned i netto null utslipp. Men veldig mange selskaper har jo nå planer som egentlig innebærer fortsatt høye bruttoutslipp, og så det veldig mange tiltak, det som på fagspråket kalles offsets, altså som skal sørge for at de kommer ned i netto null. Det ting som skogplanting, kjøp av kvoter og så videre. Problemet for en investor vil fort være at selv om disse tiltakene kan gi mening og for så vidt være realistiske på enkeltselskapsnivå, så det ikke sikkert at det gir mening når du summerer opp på tvers av alle selskaper. Det jo ikke, sant, det vil ikke være mulig å plante så mye skog som alle selskaper til sammen forutsetter at de skal gjøre. Det ikke mulig å kjøpe så mange kvoter som alle forutsetter at de skal gjøre, for det vil jo ikke være noen særlige kvoter å kjøpe i 2050 uansett, hvis vi skal være nede i null utslipp. Så her trengs det en mye bedre metodikk for å vurdere kvaliteten på de nullutslippsplanene. Og TCFD arbeider med det, så vi kommer med en rapport nå litt senere, om et par måneder, hvor vi går gjennom en del av de metodeutfordringene og prøver å grave litt ned i dette. Hvordan skal du vurdere en sånn utslippsbane? Hvordan skal du se på forholdet mellom brutto og netto utslipp? Hva en rimelig målestokk? Men dette arbeidet jo helt i støpeskjeen. Det trengs mye mer arbeid for å komme til bunns liksom metodemessig i å finne en måte akseptert norm for hvordan en sånn såkalt transition plan skal se ut, en overgangsplan for et selskap. Og her trengs det mye større grad av standardisering, slik at ikke selskaper driver og shopper rundt for å finne forutsetninger som passer akkurat dem og deres selskap. Så det må mer standardisering til på tvers av selskaper. Arbeider da TCFD med å få til, og jeg tror nøkkelen her å få noe som sammenlignbart på tvers av selskaper. At det ikke på en måte en individuell vurdering av 10 000 selskaper i oljefondets portefølje. Det sier seg selv at det går ikke. Når det sagt, jeg sa jo at vi kommer med TCFD-rapport i høst, hvor vi også gjennomgår på en måte status, hva ståa i verden når det gjelder klima- og risikorapportering, og gjennomgang av dette. En av de kildene vi kommer til å bruke faktisk arbeid som Norges Bank har gjort. For Norges Bank har faktisk gått gjennom kvaliteten på klimarisikorapportering på tvers av over 1000 selskaper, tror jeg. Manuelt, og gjort en kjempejobb med det, som helt verdensledende, og som blir grunnlag også for TCFDs vurderinger. Så jeg tenker at vi har et godt utgangspunkt, sant? For det gjort veldig mye, veldig bra arbeid i Norges Bank på dette, som ledende på akkurat dette spørsmålet. Så vi har en veldig god plattform å bygge på når vi skal ta dette arbeidet videre. Bra med skryt og godkjenning av Norges Banks arbeid her, for det mange av de som påmeldt på dette seminaret i dag. Men jeg har lyst til å be politikerne, hvis dere har noe kommentert til slutt, så det jo de to eldgamle styringspartiene som sitter igjen her nå. Så har dere noe dere vil legge til før vi runder av med et par praktiske opplysninger, Alexander Stokkebø og Egil Knutsen? Føler meg ikke så eldgammel og personlig, men kanskje et gammelt parti. Men jeg tenker det mye godt sagt, kanskje så mye å legge til, men vi har fått en del gode anbefalinger nå, som nå skal følges opp av Finansdepartementet og på Stortinget, og ser også frem til å få lest rapporten litt grundigere når valgkampens hete og støvet fra den legger seg. Jeg tenker at fondet som langsiktig og universell investor har en klar interesse finansielt også, at vi løser klimakrisen, og vi mener at det arbeidet vi har i gang med, og en del av utvalgets anbefalinger bidrar til å trekke dette videre i riktig retning, der vi både håndterer klimarisiko og griper investeringsmuligheter. Og så tenker jeg at vi må klare den balansen mellom klimarisiko og gode investeringsmuligheter i klimasammenheng med
en aktiv klimapolitikk som land basert på de pengene vi henter ut av fondet, som nevnt tidligere, blant annet Norfund og norsk klimapolitikk for øvrig, der utslippene går ned nå for femte år på rad, og der vi må gjøre mye mer i året som kommer. Takk skal du ha, Egil Knudsen. Vil du ha noen ord til slutt og runde av fra politisk ståsted? Ja, et vesentlig poeng i hvert fall at vi skal ikke undervurdere, det er nesten umulig å undervurdere hvor avgjørende finansmarkedene er for å løse klimakrisen og kanalisere penger rett vei og også priser klimarisiko på rett måte, sånn at vi kanaliserer kapitalen inn i prosjekter som både kaster av seg, men også står seg i en verden der klimamålene nås. Og oljefondet har jo helt åpenbart en viktig rolle i det. Og dette er jo stort og smått, sant? Politikere snakker jo med sparebankene våre, sant? Som jobber med grønn finans, og helt opp til oljefondet, som har en avgjørende betydning. Og vi ønsker som sagt at oljefondet skal bli verdensledende på klimarisiko, og det er et spørsmål i chatten som går på om Norge skal bruke dette her internasjonalt. Og jeg mener jo absolutt at vi skal lage et best practice eksempel ut av styringen av oljefondet og forvaltningen av det. Norges Bank er jo godt i gang, vil jeg si, med håndtering av klimarisiko, og nå får de muligens styrka mandatet på det, og at de skal bruke det overfor andre land og inspirere andre er åpenbart, mener jeg, og kan være et godt bidrag inn i klimaomstillingen som vi skal gjennom de neste tiderne. Takk skal dere ha, politikere. Dere får jage videre ut i valgkampen. Og Martin Skanke, vi holder kontakten. Alle er hjertelig velkommen tilbake som innledere og samtaledeltagere på våre klimafrokoster. Neste frokost er på Grand Hotel, faktisk. En fysisk klimafrokost, og det er neste uke, den 2. september. Og da legger vi fram, eller da legger en forsker fram ny forskning fra BI og SSB. Det er Per Espen Stoknes, som er hovedinnleder, og spør hva skjer med inntjening, jobber og utslipp om vi flytter investeringer fra olje til havvind i Norge. Eller mer spesifikt, hva skjer hvis staten auksjonerer ut 1,5 GW havvind hvert år, og samtidig reduserer investeringen i oljen ved å delvis endre innretningen i oljeskatteregimet? Andre deltakere neste uke, det er Åslaug Haga, som nylig har startet som administrerende direktør i Nordea, og Vidar Helgesen, tidligere klimaminister og leder av klimaomstillingsutvalget, og flere skal være med i samtalepanelet. I oktober arrangerer vi klimafrokost nummer 50. Da inviterer vi til det kanskje viktigste temaet når det gjelder klima, og det er internasjonal solidaritet og klimaendringer. Og da tar vi utgangspunkt i det faktum at, som vi pleier å si hos oss, at for hver 0,1 grad man klarer å forhindre i oppvarming, så sparer man mye lidelse og mye uro for veldig mange. Hold av 4. november også, da skal Klimastiftelsen arrangere webinar sammen med Finansforbundet med tema knyttet til EUs Green Deal, klimarisiko og finansmarkedene. Hva bør ansatte, investorer og kunder vite? Webinaret er altså en del av vårt prosjekt med samme navn som vi da har fått finansiering av Finansmarkedsfondet. Takk til publikum, innledere og kollega Håvard Skaugen og Lars-Henrik Pårup Mikkelsen, som har hjulpet til, og ikke minst til Kavlefondet, vår gode støttespiller, som gjør at vi kan invitere igjen og igjen. God dag alle sammen, og les for all del rapporten til Martin Skanke.